Som Marve Seksnes ville sagt det. Dildo! Dildo! Jeg ville nok sagt det sånn, Solveig. Jeg bare kødder med deg. Nei, fy faen! Pranker dere noen flere kjendiser i programmet? Ja, det Atle Pettersen, Torbjørn Harr, Jonis Josef. Kan du røpe noen av pranksa? Atle er jo ekstremt god venn av meg. Jeg tenkte sånn, hvis jeg skal ha en som er litt drøy, som jeg gjør det med han. Så jeg sa jo til henne at jeg lagde Carpool Karaoke for Norge. At det var min nye jobb. Nei! Så han tror jo at han er med meg på det. Og så blir vi stoppet av politiet. Nei! Hallo. God ettermiddag. God ettermiddag, ja. Hallo. Det er fra politiet. Ja, det ser jeg. Ja. Det her er en rutinekontroll. Det er ikke noe spesielt. Det blir en alkotest og så dokument. Da fyller du lungene godt, og så blåser du hardt. Takk, det var bra. Ja. Det var ikke så bra. Og jeg blåser skamrødt. Nei! Det her er over lovlig verdi. Ja, men da har du så gjort det en gang til, for jeg tok en øl rundt til lunsj i dag, liksom. Så det, kan jeg få blåse en gang til? En øl til lunsj? Ja. Du skal få blåse, men det er en ny test. Et annet apparat. Ok. Ja. Og bli tatt inn i politibil og sånt. Atle er jævla stressa nå. Dette er jo for sykt. Dette er for sykt. Så kommer jeg tilbake inn i bil for å hente mobilen min, da. Ja. Så sier jeg bare til Atle at jeg kan ikke bli med i på stasjonen. Hvis jeg tar blodprøver nå, så er jeg helt fucked. Så da vrenger jeg bare bilen drive og knuser han ut på sånn grusvei. Og politiet... Nei. Så sirenene, politiet kommer etter oss. Nei, din syke jævel! Ja. Så dårlig gjort! Ja, kjempedårlig gjort. Så han tror jo at kompisen har mistet det fullstendig. Det her går ut over oss. Sorry. Fuck. Sorry. Fuck. Altså, hvis det her er skjult kamera... Det er det. Jævla dritt! Sykeste, jeg vet jo at det er kødd, men til og med jeg får sånn hohoi! Jeg får jo sånn adrenalinkick. Ja. Er det her egentlig lov? Ja. Er det lov å stikke av for politiet på kødd i det hele tatt? Liksom? Ja. Var det høydepunktet under innspillingen, eller? Det var et av høydepunktene, fordi at jeg var så ekstremt nervøs. Møte Atle, sånn stemme gitaren i bilen. Mens jeg hele tiden vet inni meg at sånn, shit's gonna hit the fan. Ja.